Det flere grunner til at strømulykken skjer. Det kan være uhell, uaktsomhet, uvitenhet, uplanlagt arbeid og uflaks. Men har han spenningstestet? Og har han testet alle nødvendige kabler og faser? For å unngå ulykker det viktig at arbeidsplassen din har en god sikkerhetskultur I hele organisasjonen. Fra ledelsen og nedover. Hva med deg? Hva kan du gjøre for å redusere risiko på din arbeidsplass? Enten å arbeide på et frakoblet anlegg, arbeide på et anlegg som under spenning, eller å jobbe nær ved deler som spenningsatt. Hvordan ville du ha avviklet sikkerhetstiltakene? På bruksisolert verktøy det kun delen som berører, for eksempel skruen, som ikke isolert.